Hjertelig velkommen til NTNU kveld. Kveldens tema, hva kan erstatte plast? Valen som i fjor strandet ved Sotra på kysten av Norge, med magen full av plast, ble en vekker for Norge. Den var svær val, sultet ihjel. Den hadde mer enn 30 plastposer og en haug med plastsøppel i magen. Dykkere over hele verden kommer opp med film og bilder som viser at havet er fullt av plast. Kystfolket vårt plukker opp tonnevis med plast hver eneste dag på norskekysten og andre steder. Plast finnes i det meste av alle produktene vi bruker hver eneste dag, år ut og år inn. Og det som er utfordringen, plasten forsvinner ikke. Det tar 300-400 år før plast er brutt ned. Hva kan vi gjøre med det? Nanoforsker Vegard Ottesen, han jobber med bionanoteknologi på Institutt for kjemisk prosessteknologi ved NTNU. Og hans utfordring er å prøve å finne hvilke nanomaterialer kan muligens erstatte plast, og hvordan må man bruke disse nanomaterialene slik at de for eksempel kan erstatte plast som vi bruker til å pakke inn matvarer så ikke de skal bli ødelagt. Men så har jeg et lite spørsmål da. Er det noe bedre med nanopartikler i naturen enn mikroplast? Vær så god, Vegard. Scenen er din. Tusen hjertelig takk. Plast. Når dette kom på markedet på 50-tallet, i stor stil, så ble det gjerne markedsført som en familie med mirakelmaterialer. Plast kunne løse det meste, og etter hvert som tiden gikk, så fikk det flere og flere bruksområder. Vi bruker det nå i alt fra klær, konstruksjonsmaterialer, maling, til og med i matinnpakking, kosmetikk og såpe. Så kanskje den betegnelsen mirakelmateriale ikke var så feil. Det er jo billig. Vi kan forme det dit vi ønsker det. Det kan være gjennomsiktig eller farget, mykt eller hardt. Plast er utrolig anvendelig. Vi bruker enorme mengder av det, og derfor produserer vi også enorme mengder. Bare i 2016 ble det produsert 335 millioner tonn plast. Dette er et enormt tall, og det er vanskelig å forholde seg til hva det faktisk betyr. Så sett at vi hadde tatt din personbil, og så hadde vi kjørt den opp på en vekt. Så hadde vi fulgt med din og alle andre som var i rommet her. Vi tar med hele Norges personbilpark, vi. Så stabler vi det opp på denne vekta. 87,4 ganger. Da nærmer vi oss 335 millioner tonn. 40% av all den plasten, det brukes for å pakke inn andre ting. Og mesteparten av innpakking, det varer ikke som et nyttig produkt i mer enn et år. Men plasten varer jo betydelig lenger enn det. Ta godteriinnpakking for eksempel. Nå vet jeg ikke hvordan dere spiser godteri, men for egen del, hvis jeg har en sjokolade, så blir det lille stykket Norge, det blir fort en veldig liten stykke Vegard da. Det forsvinner gjerne før kinoreklamen er forbi. Men innpakningen, den vil vare lenger enn mine barnebarns barnebarn kan forvente å leve. Og det er egentlig et ganske absurd situasjon. Hvorfor i alle dager har vi et produkt som når det når forbruker kan forventes å vare i kanskje noen timer, som er pakket inn i et materiale som varer i betydelig antall generasjoner? Det er enorme mengder plast som blir produsert. Veldig mye av dette blir kastet, og ifølge et studie i Science i fjor av Geyer med flere, så ble omtrent 79% av all plast som noensinne er kastet, det har havnet ut i naturen eller i fyllinger. Kun 9% av all plast som noensinne er kastet har blitt resirkulert. Nå er dette tallet bedret siden 50-tallet, og det er bedre i Norge enn mange andre steder. Men det kan bli bedre, og det er ikke bra. Når plast ender opp i miljøet, så får det konsekvenser. Og store mengder ender opp i miljøet. Mange millioner tonn ender opp i havet hvert år. Og i de tilfellene hvor plast kommer i kontakt med økosystemer, så har det konsekvenser.
For å se på et enkelt eksempel her, så kan vi se på korallrevene. De allerede under press fra menneskelig aktivitet. Karbondioksiden vi pumper ut i atmosfæren forsurer havene og gjør tilstanden vanskelig for korallrevene. I tillegg gjør de økende temperaturene det vanskelig for korallene å overleve. Når vi da ser på et studie fra januar i år, også fra Science, så ble det funnet ut av forskere Lam med fler at i de tilfellene hvor koraller var i kontakt med store plastbiter, så økte sannsynligheten for at de korallene ble syke fra 4% til 89%. Det er over 20 gangers økning. Dette er tragisk nok fra et miljøståsted. Altså, ingen liker jo å se at koraller blir ødelagt. Men det er også tragisk fra et humanitært perspektiv. For det er mange hundre, eller flere hundre millioner mennesker som er avhengig av disse korallrevene. De forskerne her, Lam med fler, estimerte at omtrent 375 milliarder dollar blir generert årlig av industrier som er tilknyttet korallrevene. Da fiskeriindustri, turistnæring og så videre. Så konsekvensene er store, og det er ikke noe vi kan ta avstand fra. Altså, det når oss også. Og derfor er dette en situasjon som burde appellere til folk uavhengig av hvor vi står på det politiske spektrum. Skaden er reell, og skaden gjelder oss. Disse tallene og statistikken jeg nått på nevnt, det er de store linjer. Vi kan fortsette å liste tall og prosenter, produksjonsvolum og konsekvenser til vi blir blå. Det appellerer nok til noen her i salen, i hvert fall til en som står på scenen for øyeblikket. Men det blir fort litt tørt også. Vi mennesker, vi er mye flinkere til å tenke i anekdoter, i historier, bilder, enn vi er i å tenke i statistikk og tall. Derfor er det sikkert at den valen som døde oppe på Sotra har truffet oss sånn i hjerteroten som den har. Disse tallene som veldig mange av oss var kjent med fra før, vi så at de var reelle. Og for mange av oss så ble de enda mer reelle når vi ser tall fra Verdens helseorganisasjon som sier at mesteparten av flaskevann inneholder faktisk mikroplast. Og over 70% av testet springvann i Europa inneholder mikroplast. Det er verre i andre steder av verden. Og det er ikke bare i vannet heller. Men det er også blitt påvist mikroplastfibre i lungevev fra mennesker. Så det er ikke så rart. Vi går jo med plast i klærne våre til og med. Syntetiske fibre. Når vi beveger oss, blir det slitt. Noe faller av, flyter rundt omkring som andre fiber, støv. Og en del av det, ja, det puster vi inn. Hva er konsekvensen av det? Altså, jeg vet ikke hva de kommer til å bli over lang tid, men jeg tror ikke det er positivt. Plast er overalt, som jeg sa innledningsvis. Jeg tror faktisk ikke det er en overdrivelse. Så ja. Plast, det er mye rart. Og det er en veldig stor familie med nyttige materialer som jeg ikke tror vi kommer oss unna å bruke. Men denne kortlivede plasten er noe helt annet enn plast vi bruker i for eksempel konstruksjonsmateriell. Bruk og kast plasten, denne plasten som lett ender opp i miljøet, det er et problem som for øyeblikket vokser. Motivasjonen for å gjøre noe med dette, den håper jeg har klart å formidle at den bør være klar for oss alle, uavhengig av hvor vi står. Så da får vi gjøre noe med det. Det å klage, det holder jo ikke. Det er flott å snakke om problemet, det er kjempeviktig. Men vi må også ha en slagplan. Så hva kan vi da gjøre? Vi kan begynne å se oss om etter hva vi ønsker å erstatte. Plast er en stor familie med materialer, så hvis vi tar ett bruksområde, så ser vi på en type plast med lav nytteverdi, altså, eller det vil si det lever ikke lenge i nyttig rolle, så lever det et langt liv som søppel. La oss se på matinnpakking som et case. Hvilken rolle er det plasten har i denne innpakkingssammenhengen her? Jo, hvis vi ønsker å erstatte det, så er det det første spørsmålet vi må spørre oss. Hva er det vi ønsker at våre nye materialer skal gjøre? Hvilke problemer skal de løse? Innpakking av matvarer
Den liker i hvert fall jeg at skal ofte være gjennomsiktig, slik at du ser varene du kjøper i butikken. Når du kommer hjem, så slipper du å bli overrasket over at agurken din allerede vassen. Jeg liker å se det jeg kjøper i veldig mange sammenhenger. I tillegg så bør den også beskytte varen fra produksjon til forbruker, både i forbindelse med frakt og mekanisk håndtering. Og det kan også hjelpe veldig mye om den beskytter fra omgivelsene, sånn at matvarene vi kjøper ikke forurenset når vi får dem. Jeg har ikke lyst til å bli syk av mine matvarer, og jeg regner med at ikke du har det du heller. Dernest, en viktig rolle for plast i matinnpakking å beskytte den innpakkede maten mot oksygen. Oksygen et kjemikalie vi alle trenger for å leve, men også reaktivt. Og vi kan se konsekvensen av det ved å kutte et eple i to og la det ligge en stund. Kuttflaten først ganske appellerende og deilig fersk, men den blir ganske raskt bruna og brutt ned. Det samme skjer med matvarer dersom de blir utsatt for oksygen. Levetiden deres kuttes ned. Vi kan altså identifisere tre poeng her som ganske viktige i en potensiell matvareinnpakkingserstatning. Det må være sterkt, så det tåler den håndteringen som faktisk skjer. Det bør være estetisk, så pent, kunne vise fram hva som pakket inn i de tilfellene det trengs. Og det må beskytte mot oksygen og ting fra omgivelsene som kan forurense produktet. Dette egenskaper som plasten løser veldig bra, og som både miljø, forbruker og selger nyter veldig godt av. Men så det jo det at den varer så forbaska lenge da. Så kan vi finne noe som løser disse samme rollene, men har et mindre miljømessige kostnader assosiert med seg. Her det flere strategier vi kan følge, og jeg tror vi bør følge mange samtidig. En ting vi kan gjøre å syntetisere noe nytt fra bunnen av. Gå inn som kjemiker på labben, lage en ny type polymer som faktisk nedbrytbar, og så benytte oss av den. Vi kan kanskje tilsette noe til plast som gjør at det, i de tilfeller hvor det blir kastet ender opp ut i naturen, så blir det raskere brutt ned. Vi kan også se oss om etter hva naturen har gitt oss. Liv på jorden har eksistert i omtrent 3,8 milliarder år. Det mulig at det noen evolusjonsbiologer her som vil rette på meg på det, men det tallene jeg har funnet. Det lenge, og levende organismer veldig dyktige kjemikere. Med evolusjon som drivkraft så har vi fått et utall med kjemikalier, prinsipper og materialer tilgjengelig til vår disposisjon. Kan vi da finne noe her som gjør en god jobb? Vi vet allerede ganske mange kjemikalier og materialer som vi har hentet ut fra naturen og bruker på andre måter enn det det opprinnelig var tiltenkt til. Ta Dispril, for eksempel. Her har du et smertestillende og febernedsettende kjemikalie som blir isolert fra barken på et tre. Jeg tviler sterkt på at de trærne hadde veldig vondt i huet, men det hjelper nå oss om vi har det da. Kan vi gjøre noe tilsvarende her? Jeg nanoteknolog, så når jeg ser ut på naturen, så jeg veldig interessert i nanomaterialer vi kan finne der. Det som gjør nanomaterialer spesielle, det at du kan ha et materiale som har noen egenskaper i stor skala, og de kan ha helt andre når du krymper det ned på nanoskala. Hvor stort nano? Hvis vi prøver å nappe et hår her, så det noen 10.000 ganger tykkere enn en nanometer eller et nanomateriale typisk her. Det kan være litt vanskelig å se for seg, så jeg har med denne. La oss si at denne lille terningen her har en diameter på 1 nanometer. Noen som kan si meg hvor stort vi da må gå for å finne en kule eller en terning som 1 meter i diameter? Et hint, jeg står på den, jordkloden. Nanoteknologi og nanomaterialer, det ørsmå saker. Og et interessefelt for meg spesielt nanofibre. Det da fibre som har en diameter som mellom 1 og 100 nanometer, en lengde som betydelig lengre enn det. I miljøet finner vi disse fibrene overalt. De utrolig nyttige. Når du sitter og ser på meg, så håper jeg du har en god hvilepuls. Og når hjertet ditt slår, så det proteiner som drar i nanofibre inne i musklene som gjør at det faktisk utfører den jobben. Når du går på treningsstudio, løper, går hjem fra jobb, løfter opp en kaffekopp,
De kreftene som utøves skjer i bunn og grunn på nanonivå. Og denne krabaten bruker nanofibre på en helt annen måte. Dette en silkemøll av arten Bombyx mori. Før han ble en møll, så var det en liten silkeorm som hang i solsteiken i Sørøst-Asia og bakte. Men han ble ikke stekt. Det kan bli varmt. Hvorfor ble han ikke stekt? Jo, en av strategiene den bruker, tillegg til flere, det nanofibre i silken som hjelper til med å holde den nedkjølt. Denne fargerike krabaten en du gjerne ville sett i et akvarie, men neppe kommer til å se. Det en sjøkneler. Hvis du har lyst til å google det, så på engelsk heter den en mantis shrimp. Og disse fargerike krabatene utrolig aggressive. De angriper alt som kommer i nærheten av seg. Det gjør den med å slå med disse hamrene den har under her. Hamrene består hovedsakelig av et sprøtt mineral. Men til tross for at den hamrer løs på alt som kommer i nærheten, inklusive skygger på akvarieglass, igjen og igjen og igjen, så knuser det ikke. Og hvorfor ikke det? Nanofibre organisert veldig flott inne i hammerne, som leder bort kraften og sørger for at det ikke knuser i småbiter, til tross for at den slår med en hastighet tilsvarende en 22-kalibers kule. Du vil ikke være på feil side av de hammerne der. Men det plast vi snakker om her. Og det jo kult at nanofibre har så mange spennende egenskaper som vi kan bruke til ulike ting. Men kan vi bruke det til plasterstatning også? Ja. Og for det så trenger vi ikke å gå lenger enn ut døra. Fra så å si hva som helst av planter, så kan vi isolere nanofibre av cellulose. Disse nanofibrene i celleveggen til planten utfører en viktig rolle med å gi planten styrke og stivhet. Evnen til å strekke seg opp fra landjorda og slikke de varme solstrålene. Det cellulose på nanoskala. Om vi henter det ut fra planteveggen og isolerer det på labben, så kan vi få noe som ser ut som det der. Det ble først isolert på slutten av 70-tallet, men forskningen har ikke tatt skikkelig av før de siste årene nå. Produksjonen skjer typisk sånn som dette. Vi tar plantematerialet inn, og så fjerner vi det vi ikke ønsker å ha videre som nanofibre, altså det som ikke cellulose. Det mange kjemikalier i for eksempel trevirke. Det vi fjerner, det kan vi bruke som vanillin i kaker, altså vanilje, xylitol i tyggegummi, eller masse andre produkter, så det ikke søppel. Fibrene vi står igjen med, hvis vi da hiver dem sammen med en del vann, i for eksempel en kvern, eller noe som utøver sterke skjærkrefter, så kan vi rive dem i fillebiter til det vi står igjen med nanofibre. Og disse nanofibrene, de har fremdeles den egenskapen at de liker å holde seg tett sammen, sånn som de gjør i celleveggen til en plante. Faktisk så liker de det så godt at den geléen vi ser her, det over 99% vann. Likevel så klarer fibrene å holde den sammen. Hvis du fjerner dette vannet, så vil dette nettverket bli tettere og tettere og tettere. Inntil vi får et nettverk som så tett at hvis du lager et ark av det, det veldig vanskelig for små molekyler som oksygen å gå fra en side til det til det andre. Det jo et av kriteriene vi hadde for plasterstatteren vår, noe som kan blokkere oksygen. Denne tettheten har flere konsekvenser. Jeg har på meg en labfrakk nå av bomull. Den ikke gjennomsiktig. Bomull ren cellulose. Men det som gjør den ugjennomsiktig i veldig stor grad hulrom i og mellom fibre. Hvis du fjerner de hulrommene som i denne labfrakken sørger for å spre lys, ja, da blir den gjennomsiktig. Og det jo det som skjer her. Vi kan få et produkt ut på andre siden som gjennomsiktig, og hvis du sørger for at overflaten glatte og fine, så kan det bli omtrent som å se på glass. Hva med styrke da? For her har vi jo to av tre kriterier. Det kan være gjennomsiktig, hvis vi ønsker, og det kan blokkere luft. Hva med styrken? Styrke jo en av rollene til nanocellulose i celleveggen til planter. Og om du leser i den vitenskapelige litteraturen, så ser du fort tall som når kevlar-nivå. Kevlar, det materialet som kanskje best kjent for skuddsikre vester, og nanocellulose kan ha en lik styrke.
Så vi har møtt alle de tre kriteriene vi satte innledningsvis. Gjennomsiktighet, altså estetikk, styrke og oksygenbarriere. Cellulose nanomaterialer utrolig spennende. Og det mange gode egenskaper som disse materialene har. Og kjemisk sett de også ganske interessante. For du og jeg, vi har spist cellulose så lenge vi har levd. Etter at vi kom av morsmelken da. Hvis du har spist planter, så har du spist cellulose. Kjemisk sett dette noe vi har spist siden lenge før vi var pattedyr. Det eldgammelt. Og det vil si at vi har gått tilpasset til å forholde oss til dette her. Det ikke giftig for oss. Det ikke farlig i det hele tatt. Hvis du har spist en gulrot, cellulose. Brødskive, cellulose. Fått i deg litt kaffegrut om morgenen, ja, cellulose. Så kjemisk det trygt. Men hva om vi når nanoskala? Det trygt da? Egenskapene endrer seg jo drastisk når vi går fra makro til nano. Og i enkelte sammenhenger så kan det da si at det materialet vi har gjort nanoskopisk, det blir farlig. Det tilfellet her? Jeg har med meg litt nanocellulose. Om vi hadde brukt dette, eller det har her, som det samme, men litt mer flytende. Om vi hadde tatt dette og laget en innpakking av det, så vil noe av den nanocellulosen etter hvert sannsynligvis bli spist, kanskje av en overivrig unge eller noen som ikke klarer å åpne innpakningen, biter litt i den da. Det trygt da? Vi må huske på at det ikke bare om materialet trygt eller ikke, vi må tenke på det også dosen. Dosen gjør giften. Hvis du ønsker å forgifte deg med vann, så kan du klare det. Det skal veldig godt gjøres. Men hvis du drikker nok, så det ikke trygt lenger. Det samme med oksygen. Hvis du puster rent oksygen over tid, så det kanskje ikke det lureste du kan gjøre. Så hva da med dette? Ja, det safe. Det har også den ekstra bonusen at det kalorifritt. Så det ikke bare det trygt, men altså trygt om du på en streng diet. Akkurat dette faktisk også litt godt, selv om cellulose smaksfritt, så har vi her litt sirupi også, så hvis noen har lyst til å prøve. Det noen som vil ta en liten bit? Jeg foreslår å bare ta en liten bit. Det små geléklumper du kan plukke ut igjen med fingrene hvis du vil. Så vi kan ikke fordøye dette. Det brytes ikke ned i magene våre. Men heldigvis så brytes det ned av en god del bakterier og sopp. Hvis ikke det hadde vært tilfelle, så ville jo ikke plantematerialet råtnet i det hele tatt. Altså har vi her et materiale som trygt å spise i ganske store kvanta, som dere så. Det biologisk nedbrytbart. Vi henter det ut fra naturen. Du kan hente det ut fra hva som helst av planter, eventuelt alger. Og det trygt å spise selv på en streng diet. Det jo kjempeflott. Potensielle alternativer til konvensjonell plast. Det har vi altså. Her har jeg hatt fokus på en av nanocellulose. Det ikke den eneste. Vi har mange andre alternativer der ute. Grunnen til at jeg forsket på nanocellulose, det dels at det et materiale jeg skrev doktorgrad på. Dels at dette et materiale det allerede finnes en god del industri som fokuserer på. Så du har produsenter her i Norge. Både Norske Skog, Borregaard produserer det. Du har mange produsenter i Japan, i Kanada. Det brukes i alt fra fiskestenger til skateboards til matprodukter. Det spises faktisk som en dessert i Filippinene og har gjort det ganske lenge. Da produsert av bakterier. Bakterien Glucobacter cilini, hvis du interessert. Forskningen går også fram. Her i Norge ble faktisk den gassbarriereegenskapen oppdaget, og forskere ved Rice PFI oppe på Gløshaugen. De står fremdeles ganske aktive til verks.
som oss på NTNU også er. Det at det er mye fokus på dette materialet, og det at det brukes en god del allerede, at det er mye forskning på det, gjør at jeg er ganske optimistisk til dets fremtid i andre bruksområder. Kanskje også som produkt i form av matinnpakning. Det er også en bonus at vi kan isolere det selv fra avfall til matstoffer. Det er ikke nødvendigvis den mest økonomisk forsvarlige måten, men det kan gjøres. Råvarer altså svært lett tilgjengelige. Hva da med veien helt fram? Vi ikke helt ferdig godt der. Det fremdeles en liten stund igjen å gå. Vi har issues med dette materialet at det litt stivere enn det plast her, litt sprøere, og det dyrere å produsere. Men dette i stor grad prosesstekniske spørsmål, ingeniørspørsmål, ting som kan la seg løse, og som lar seg løse i dag. Fabrikker på vei opp for å produsere høykostnadsprodukter av dette. Når det kommer på banen, så kommer lavkostnadsprodukter ofte fort i etterkant. Jeg håper i hvert fall det. Den største hindren, slik jeg ser det, det kanskje at plast det veletablert, det billig, og det gjør en god jobb. Hvis vi ønsker å erstatte plast, da må vi kunne konkurrere med det, også på et økonomisk nivå. Eller så får vi ikke gehør. Og der vi ikke helt enda i akkurat denne brukssammenhengen. Om vi kommer dit, det skal jeg ikke si for sikkert. Jeg har nemlig ikke en slik en. Veldig lyst på en, men det må være en annen forsker som finner opp den, tror jeg. Men om jeg skal liste meg ut på tynnisen og forsøke å si noe om fremtiden, så jeg veldig positiv til hvor nanofibre kommer til å bli brukt. Dette ikke en veldig risky ting å si, for det brukes jo allerede veldig mye, og dette materialer med en stor spennvidde og utrolig spennende egenskaper. Vi bruker dem for eksempel her. Disse pennene har nanocellulose i blekket, som sørger for at det flyter fint ut. Nanofibre kan også brukes i enkelte komposittmaterialer og mye mer. Ikke bare cellulose, men mye annet også. Så det å si at vi kommer nok til å se flere bruksområder av disse materialene, det ganske safe. Om vi kommer til å se dem som en plasterstatter i matinnpakkingssammenheng, kanskje. Det mange andre alternativer der ute også. Og det mange som forsker på det. Mange bedrifter som ønsker å være den første til mål. Så vi har konkurranse, og vi har iver. Dette gode ting. Jeg optimistisk for hva fremtiden kan ha. Og vise oss der. Spørsmålet mitt, det rett og slett, hvem det som klarer å konkurrere med plast økonomisk først? Det blir spennende å se. Jeg gleder meg til å følge med på det. Men før den tid så vil jeg si tusen hjertelig takk for deres oppmerksomhet. Og så gleder jeg meg til å høre mer på Helge. Tusen takk, Vegard. Et spennende område som dette var nok bare en liten strime av det. Det et stort felt, og vi kommer til å ha flere NTNU kveld om dette temaet. Professor Helge Brattebø har vært med å bygge opp miljøfaget industriell økologi og forskning ved NTNU med fokus på industriell og samfunnsmessig bærekraft. Han leder i dag satsingsområdet NTNU Bærekraft, og Brattebø vil fokusere på hvordan håndteres plastavfall i dag, og hvilke nye løsninger på agendaen. Vær så god, scenen din. Ja, kjære dere. Jeg tar med vann og ikke nano til å drikke. Kanskje jeg litt mer konservativ og forsiktig der. Jeg har også, Vegard hadde jo et sluttbilde som en bil, men jeg har et startbilde som en bil. Dette en kul liten bil som NTNU bruker i markedsføring. Min inngang der at den jo lagd slik med plastkompositt for å få en lettvektsbil. Og dermed så har du masse fordeler gjennom hele livsløpet til kjøretøy. Du kan redusere drivstoffforbruk og få mange andre fordeler. Så det opplagt at plast som Vegard Ottesen sier, en type produkter med utrolig mange anvendelser og mange fordeler. Hvis jeg viser den,
Tidligere i oktober så var det forskningsdagene på NTNU, og der var det en gjeng som hadde samlet sammen på strendene ute på Mausund, en øy utenfor på Trøndelagskysten. En dags innsamling, vær så god, her er resultatet. Og det er jo gjort masse slike aksjoner i Norge. Hold Norge rent, fiskeridirektoratet og så videre. En stor andel av det vi finner på strender, det er plast i ulike produkter. Jeg jobber med bærekraft, så hvis jeg legger på FNs bærekraftsmål, så vil jeg si at en bærekrafttilnærming til plastproblematikk og mye annen problematikk, det er å spørre seg hvilke sektorer er det som befatter seg disse typer produktene, hvilke fordeler gir dem og hvilke ulemper gir dem. Plast gir mange fordeler. Vegard har vært inne på en del av dem. Jeg nevnte bilen og lav drivstofforbruk. Vi kan bare for eksempel tenke på problemstillingen rundt avfallsminimering og emballasjeminimering, som man jobbet mye med hvis det går 15 år tilbake. Og så raskt så skjønte man at vi skal ikke bruke begrepet avfallsminimering eller emballasjeminimering. Vi må bruke begrepet emballasjeoptimering. For den viktigste jobben emballasjen har, det er å sikre at matvarene ikke forråtnes. For da har vi mye større negative gevinster, eller om vi forbruker litt mer emballasje. Og dermed så er vi i en situasjon hvor vi må lete etter de forskjellige anvendelsesområdene, og hva kan erstatte plast slik som vi kjenner det i dag. Jeg skal si litt omkring plast inn i avfallssystemene. Jeg kommer ikke til å si så mye om plastproduksjon. Og så avslutter jeg med en del refleksjoner, og jeg forsøkte å lese meg opp, for jeg er ikke plastkjemiker. Jeg forsøkte å lese meg opp og sette det i perspektivet av mitt kompetansefelt. Hva kan vi si rundt det som også er et hett tema, biopolymerer eller bioplast? Og hvordan vil nedbrytbar plast kontra gjenvinnbar plast harmonere inn i de systemene som vi kjenner fra avfallssiden? Her ser dere denne gåsenebbhvalen på Sotra, som behørig er blitt introdusert. Og det har vært tilsvarende bilder fra fuglefjellene på Runde. Ikke sånn, så det er opplagt masse å gjøre her. NTNU har, og senest ganske nylig nå, kontrahert nye forskningsprosjekter rundt hva vi skal gjøre med plast fra havet og marin plastforsøpling. Men vi har også massevis av problemer på landjorda. Dette er relativt ferske tall fra Grønt.Punkt Norge, som er et av de selskapene som koordinerer norsk emballasjeplast, eller plastavfall på emballasjesiden, hva som gjøres med det videre. Jeg skal etterpå vise med et eksempel fra Trondheim hva skjer. Og her kan vi si at i Norge i 2017 så ble det produsert 120 000 tonn kun emballasjeplast fra ulike kilder. Av det så ble 44,4% materialenvunnet. Nesten alt det andre ble energienvunnet, sånn at vi kan si det går til gjenvinning. Vi har bare én utfordring, og det er at vi ønsker at mye mer skal gå til materialenvinning, fordi at det har mange fordeler ved seg. Ressursmessig, miljømessig, og vi er ikke der hvor vi kan si kostnadsmessig, men vi burde komme dit. Det er jo en grunn til at vi forbrenner så mye som vi gjør, og det er primært da at det er enkelt og at det er ikke så kostbart. Det som vi derimot også ser, det er at i avfallssystemene så er det er ikke en perfekt verden. Dette var senest på Dagsrevyen i går kveld. Sviktende avfallsmarked på Helgeland, avfallsselskap der, samler opp og har nå 4000 kubikkmeter med hardplaster som de ikke får avsetning på. De kverner det opp og må grave det ned eller lagre det inntil de kan få en god løsning. Og totalt i Norge store kvanta av plast som man da ikke kan bli kvitt på en fornuftig måte. Altså, vi har et fundamentalt problem med tanke på hva vi skal gjøre med den plasten, for vi ønsker i hvert fall ikke å grave det ned. Det er jo direkte ressurser på avveie, og kanskje så er det også spredning av mikroplast, og vi ønsker heller ikke å forbrenne det. Så hva er de fundamentale problemstillingene som vi har rundt dette systemet? Her så har Norsk Klimastiftelse lagd en faktisk, jeg synes, en veldig lettlest, fin rapport. De har basert seg på en del autoritativ gode kilder ute og på ekspertvurderinger. De har kommet på denne prognosen. Jeg skal ikke stå inne for prognosen, men prognosen sier jo at problemstillingen den bare øker.
Vegard viste hvordan det har vært økt fra 1950-tallet og frem til i dag, og denne viser også hvordan det eventuelt kan økes frem til 2050. Problemstillingen øker. Hvis vi ikke gjør noe fundamentalt, så har vi et økende stort problem. De grunnleggende spørsmålene som jeg stiller da, med utgangspunkt i mitt fag, som er miljøanalyse i industriell økologi, det er, ok, så er det slik. Hva med plasten fra denne posen her? Her har vi den samme posen, som er på bildet. Og her har jeg diverse plast hjemme fra mitt eget kjøkken, ikke sant? Det er bøtter, det er poser, det er seigmenn, det er ikke jeg som har spist, det må være ungene. Jordbær, det har jeg spist, ikke sant? Og så masse forskjellige typer plast. Hva ville du tenke? Hva ville du foretrekke? Hvordan skal vi se på dette plastavfallet kontra økonomisk vekst? Ønsker vi fortsatt en økonomisk vekst? Skal vi da akseptere at vi får mer og mer plast? Hvis du er i et utviklingsland, og du har krav på økonomisk vekst, fordi du har krav på det som velferd, hva skal vi gjøre? Skal vi akseptere at vi bruker mer plast, at vi produserer mer plastavfall? Og den plasten vi har, ville du ønsket at all plastproduksjon kommer fra fornybart råstoff, bioplast? I dag så kommer jo alt fra fossil. Det kommer fra oljeprodukter og går veien fra raffineriet via etylen og ut av alle disse produktene. Bioplasten kan hende nedbrytbar. Den i alle fall fra naturen. Siste spørsmålet. Ville du ønske at alt dette plastet her faktisk nedbrytbart, eller at det resirkulerbart? Et fundamentalt spørsmål som hverken du eller jeg egentlig greier å svare godt på, fordi at vi forstår ikke hvordan systemet er. Vi kjenner ikke systemet. Her et diagram som viser en rekke forskjellige plastkategorier. Og jeg skal ikke komme inn på kjemien der, det er ikke hensikten, men jeg skal vise det røde området der. Der er disse ulike, for eksempel polyetylen terephthalat, klassifisert med en grønn trekant. Det vil si, den er lett å resirkulere. Den er meget gjenvinnbar. Men derimot så har du en lilla her på sjueren, en del andre forskjellige, og du har lilla på PVC. Den er svært vanskelig å resirkulere, for den ikke gjenvinnbar. Og kanskje er det slik da, at det dagsrevyinnslaget fra Helgeland, hvor det samles opp 4000 kubikkmeter som man ikke får avsetning på, det en masse hardplaster som man egentlig ikke har noe godt alternativ til å gjøre med. Hva skal vi da gjøre med? Skal vi bare grave det ned, da, eller skal vi brenne det? Og så har vi en del andre som ligger i midt imellom. Og den neste, det jo den blå linjen nederst. Her står det tall på prosent av hva som finnes som plastavfall globalt i 2015. Og vi ser det finnes 20% av denne kategorien her som står med gult. Ok, det overkommelig, men det ikke lett. Og vi har 24% av plasten, den befinner seg der, pluss 10% der. Så da er vi oppe i allerede 29% som har lilla farge. Vi har store andeler av plast som av natur kjemisk sånn at den ekstremt vanskelig å bryte ned. Og da hjelper det lite hva vi gjør som forbruker, med tanke på plastsortering og så videre. Vi må finne alternative andre måter å håndtere og produsere plast på, og tenke kvalitet på en annen måte. I avfallsfaget så tenker vi avfallshierarkiet. Til venstre der så ser vi den omvendte pyramiden. Det som vi ønsker å gjøre mest av, det ligger øverst i hierarkiet. Men vi har jo ikke lykkes med å lage mindre avfall, og særlig ikke på plastsiden. Det vokser og vokser. Så avfallshierarkiet er ikke vellykket på det vi ønsker å gjøre mest av. Det er akkurat som i helsefaget det der. Det lønner seg å forebygge framfor å behandle sykdom. Og så kan vi gå nedover. Ombruk, det er ikke mye ombruk av plast heller. Og så kan vi ha materialenvinning og energiutnyttelse. I Norge ligger vi der da. Vi brenner mye mer plast. Vi resirkulerer totalt sett i Norge, ifølge myndighetenes statistikk, ca. 37% av plast her nede til materialenvinning. Og det betyr at nesten alt andre går til energiutnyttelse. Vi må løfte oss opp. Avfallshierarkiet styrende i miljøpolitikken, i materialpolitikken og i avfallspolitikken. Det er bare ett prinsipp som kanskje enda mer styrende, og det er samfunnsøkonomisk lønnsomhet. Så i hvilken grad ting lønnsomt, så foretrekker man å gjøre det.
Men en ulempe er at samfunnsøkonomisk lønnsomhet krever også at du kan verdsette i kroner og øre den miljøskaden du har påført samfunnet. Og det har vi dessverre ikke så lett for å gjøre. Så samfunnsøkonomi, hva er det? Er det bedriftsøkonomi i realiteten? Til høyre der så ser vi sirkulærøkonomifiguren. Det er et begrep som dere kommer til å høre mye mer om. EU og også mange OECD-land utenfor EU adopterer sirkulærøkonomiprinsipper. Det vil si at man legger opp en politikk og bruker virkemidler for å styre forskjellige sektorer og samfunnet totalt i retning kretsløp av materialer. Kretsløp vil jo da innebære at ting faktisk kan gjenvinnes og resirkuleres. Sånn at her har plast store utfordringer. Men likevel så har norske myndigheter som et svar da på EU-lovgivningen og EU-krav, så har de nå ambisjon om å øke plastmaterialinnvinningen fra ca. 37% opp til 65%. En kjempeutfordring når vi har i bakhodet problemstillingene med lav gjenbarhet på mye plaststoffer. Vi hadde en masteroppgave i Trondheim som var ferdig nå i juni. Det var Irmeline Sadeler som tok utgangspunkt i hva da hvis vi leter der hvor du og jeg er? Start med husholdningsplast i Trondheim. Hva skjer med den? Og i hvilken grad er disse systemene gode? Trondheim er jo en ganske representativ by i forhold til andre norske byer. Jeg tror ikke det er veldig forskjellig andre steder, selv om avfallssystemene kanskje kan være organisert annerledes. Så hun gjorde en studie med å så fram mot 2030, og gitt da at sirkulær økonomikrav kommer, er vi i stand til å møte disse kravene i det hele tatt, eller hvordan ligger vi? Og brukte 2017-situasjonen i Trondheim som en referanse. Og da kan vi se, dette er et diagram som dere sikkert har vanskeligheter med å lese bak der, men vi starter her med husholdningene i Trondheim, og så blir avfall innsamlet, og da går det to veier. Vi kan brenne det. 80% av plasten går hit. Vi brenner det på Heimdal, og det blir til fjernvarme, som varmer opp bygg og så videre gjør nytte. Mens 20% det pakkes, det sendes, skippes i pressede baller til Nord-Tyskland. Der sorteres det, og vi ønsker å ha det til materialinnvinning. Men en del lekker bort. Noe sorteres og sendes til materialinnvinning i Asia i 2017. Og så blir det forbudt. Kina ønsker ikke å importere fra 1.1.2018. Sånn at den eksisterer ikke lenger. Og det vi egentlig leter etter da, når vi skal tenke systemløsninger og systemeffektivitet med i plastavfalls- og i plastsystemet, det er jo å ha mest mulig av det som vi har her, dit til faktisk materialgjenvinning, slik at det kan erstatte alternative produkter. Skjønner dere? Men vi har en stor lekkasje. 80% lekker ut til forbrenning her, og så lekker 20% ut til brennbart stoff i forbindelse med sementproduksjon og avfallsbrenning i Tyskland, og så lekker det kanskje noe ut i Asia. Og av det som sendes videre til resirkuleringsfabrikker i Tyskland, så brukes også en femtedel til forbrenning. Og dermed så sitter vi tilbake egentlig med en situasjon hvor vi spør, hva er materialgjenvinningsgraden i dette systemet som du og jeg er i befatning med hver dag? 13%. Og det skyldes alle disse lekkasjene. Og de lekkasjene, de er jo ikke der, eller de er der fordi det er fysisk, kjemisk, kostnadsmessige begrensninger ved å omdanne plast til noe som er mer fornuftig. Men det er ingen tvil om at det lønner seg, der er forskningslitteraturen helt entydig. Det lønner seg å investere i løsninger. Så det vi burde tenke etter, det er hvordan skal vi få denne til å øke? Og denne resirkuleringsraten, det er jo mengdene på disse blå punktene, dividert på mengden inn, ikke sant? Så det er den vi ønsker å ha opp. Og der så har Trondheim nå planer om et sentralt sorteringsanlegg for organisk avfall og plastavfall, slik som man har på Skedsmo, nord for Oslo. Hvis vi introduserer et slikt anlegg, så vil vi øke til 29% i en realistisk beregning. Og hvis vi antar at et slikt anlegg kan drives helt optimalt med tanke på plast og utsortering av plastfraksjoner, så kan vi øke det opp til 67%. Men det greier vi ikke å gjøre med dagens løsninger. Altså så vi har både systembegrensning og teknologisk nyvinning som muliggjør ting. Her ser dere anlegget på Skedsmo.
Det er kanskje en 2-3 år gammelt, og så er det et nytt anlegg som kommer på Forus utenfor Stavanger, som iverksettes til neste år. De er litt forskjellige, men de gjør omtrent samme jobben. Så her ruller det inn nye teknologier og løsninger som forandrer hele avfallssektoren veldig mye. Og det vil jo påvirke også hva du og jeg skal gjøre. Så nevnte jeg i starten at jeg skal si litt om bioplast og fornybar plast og gjenvinnbar plast. Her ser dere bioplast. Hva er det for noe? Jo, det er laget av fornybare ulike typer råstoffer. Det er to hovedtyper. Det er den bioplasten som er nedbrytbar, og så er det den som er gjenvinnbar. Og det er to helt ulike typer. Bioplast er jo da laget av fornybart stoff, og det kan enten være nedbrytbart, eller det kan være ikke nedbrytbart, og da blir det gjenvinnbart. Hvis det skal være nedbrytbart, så kan det klassifiseres og godkjennes som nedbrytbar bioplast, dersom det oppfyller en internasjonal standard, denne standarden her, som sier noe om at mer enn 90% av karbonet i plasten skal være omdannet mikrobiologisk til karbondioksid i løpet av 6 måneder under kontrollert såkalt industriell kompostering med termofil med høy temperatur. Det er jo optimale betingelser for mikrobiell omdanning. Vi har ikke det i naturen, men det er standarden. Oppfyller det det, pluss en del andre tilleggskriterier, da kan vi si at den er nedbrytbar. Og hvis den er gjenvinnbar, det betyr i prinsippet at den ikke lar seg nedbryte, for da skal den skal blandes med all annen fossil plast, og hvis du blander nedbrytbar plast med annen fossil plast i et gjenvinningssystem, så ødelegger du hele grunnlaget for det som skal, disse materialene skal brukes til siden. Så da ville prosenten som er 13 og skal løftes til 29 og 67, i hvert fall ikke komme opp i 67, da vil den gå kraftig ned. Så kommer det mer bioplast inn i bruk, så kan vi ikke håndtere og kaste bioplasten på samme måte som vi kaster vanlig plast i dag. Så her har vi opplagt en del fordeler miljømessig, men vi har sterke begrensninger også. Og da var jeg interessert i å prøve å finne ut hva sier forskningslitteraturen omkring i hvilken grad nedbrytbar plast faktisk er nedbrytbar. Der er det veldig lite informasjon egentlig. Premissen er standarden. Her ser dere en kurve. De har testet ut forskjellige typer stoffer. Kontrollen, det er fossil plast, som vi sier, den skal jo ikke være nedbrytbar. Det stemmer, den ligger på bånd her. Og det er ikke noe som er nedbrytt. Her er det prosent nedbrytbarhet etter antall dager under kompostering. Den ligger der. Og her har vi cellulosepapir, som bør være meget godt nedbrytbart. Men bioplasten ligger egentlig sted imellom. Da. Vi ville jo ønske at den faktisk skulle ligge dønn kloss oppi det som var veldig godt nedbrytbart. Hva med andre betingelser? Inkubering i jord, altså hvis vi tar ulike bioplaster og graver dem ned i jord sammen med konvensjonell plast og cellulose, hva skjer da? Vi ligger et sted midt imellom, ikke sant? Og hva dersom vi tar i forbindelse med utrotning, den type prosesser vi har når vi konverterer organisk stoff til biogass, som det kommer flere anlegg av, da har vi samme type bilde. Sånn at min konklusjon fra når jeg leser litteraturen, det at naturlige forhold har veldig ulike betingelser. Det er ikke tilstrekkelig å sammenligne med denne internasjonale standarden. Veldig ulike betingelser. Plastene er mange forskjellige typer, og de befinner seg på et spekter av nedbrytbart. Det er et problem. Tror vi da, når vi kjøper og bruker bioplaster med nedbrytbar, at den faktisk er nedbrytbar? Det er ikke sikkert den er. Vi vet alt for lite om det. Usikkert. Det er også interessant å se på hvordan skal man teknologisk jobbe med nye løsninger da. Og som sagt, jeg er ingen plastkjemiker, men jeg har lest en del litteratur nå, og med utgangspunkt i mitt fagfelt så prøver jeg å fortolke dette. Her var det en fantastisk fin studie, en syntesestudie fra Stanford Universitetet, fra deres polymerkjemigruppe på kjemiteknikk, som rett og slett ser hvordan ser verdikjedene for plast ut. Hvordan er de teknologiske mulige løsningene, og hva er forskningsagendaen her? Hvor må vi ha forbedringer? Vi kan følge det fra ressursuttak nedover til monomer og til polymer og til det endelige produktet, og som vi så kaster i naturen, og vi satser på at det er bionedbrytbart, eller vi ønsker å ha det tilbake som gjenvinnbare plaster. Og disse grønne ILP-ene, de er innovasjonsleveransepunkter, altså der hvor det faktisk er viktig å innovere ved hjelp av nye teknologiske og økonomiske løsninger som funker. Og det jeg ser,
Og det jeg leser, det er konklusjonen der. Det gjelder på hele spektret på produksjonssiden. Det er masse å gripe fatt i, og det gjelder på hele spektret på denne retursiden. Masse å gripe fatt i for at vi faktisk skal ha en stor andel av plaststoffene og plastavfallet i et kretsløp. Hvis ikke vi lykkes her, så kan vi ikke lykkes med en storskala oppskalering av den type produksjon. Og da vil vi være tilbake til det gamle problemet at masse av denne plasten havner ut i naturen, blir ikke gjenvunnet, og den blir heller ikke nedbrutt. Den samme forskergruppen klassifiserte plaster med tanke på et veldig enkelt diagram. I hvilken grad har det økt fornybarhet, og i hvilken grad har vi økt nedbrytbarhet? Fossile plaster, de er ikke fornybare, ikke er de nedbrytbare, så de ligger der. Vi ønsker å være der. Som bærekraftforsker så vil jeg si vi ønsker å ligge til høyre der oppe. For da har vi veldig god fornybarhet i systemet, og det brytes ned. Og her har vi heldigvis en del kandidater, da, altså som PLA, PHA, disse kjemiske betegnelsene på ulike typer plaster. Hvis vi satser på at vår plast, denne her, skal være nedbrytbar, så vi ikke har det store problemet med alt som forsvinner i naturen, da bør vi bruke plastpolymerer og utvikle teknologi som ligger der oppe. Hvis vi ønsker å støtte opp under sirkulær økonomipolitikken og de milliardene som investeres rundt i Europa totalt sett i forbindelse med gjenvinningssystemer, da bør vi ligge her nede, fordi plastene skal jo ikke brytes ned. De skal brukes om igjen. Så her har vi en dualisme. Jeg satte likevel en grønn ring her oppe, og et rødt skilt der nede, og en gul der. For trafikklyset mitt sier at ideelt sett så bør vi ligge der oppe, men her er det uenighet. Stiftelsen Østfoldforskning er et av de fagmiljøene i Norge som jobber mye med dette, og de sier vi bør gå for løsninger som ligger her. For vi må hindre at vi får store mengder biologisk nedbrytbar plast som forurenser gjenvinningssystemene våre. Avslutningsvis så konkluderte den forskergruppen på Stanford, Sang med flere, etter å ha gått gjennom 528 forskningsartikler med følgende. Et av de mest formidable utfordringene vi har for utvikling av bærekraftige polymerer, det er den økonomiske kraften og suksessen til plastindustrien. Det trengs kontinuerlig vurdering av om en ny plasttype er bedre enn den eksisterende, med etterprøvbare gode metoder, som vi ikke har. Materialene med et lukket kretsløp vil kreve vitenskapelige og økonomiske nyvinninger i alle stadier av plastens livsløp. Husk disse innovasjonsleveransepunktene. De var jo over hele diagrammet. Det er ikke quick fix, det er ikke ett sted, det er mange typer innovasjoner som må gå parallelt. Og utviklingen av nye alternativ, de er helt avgjørende for at vi skal kunne få en bærekraftig industri. Så det er fra forskerståsted. Min konklusjon da, eller refleksjon, rundt denne posen. Hva med det at plastmengdene øker og at vi har en økonomisk vekst? Vi må ha en økonomisk vekst i store deler av verden. I våre land så er vi nødt for å tenke motsatt. Så vi er nødt for å aksjonere og redusere på plast, og vi kan gjøre det mange steder. Det trengs ikke mer forskning og kunnskap. Go do it! Men på en del ting så må vi ha alternativer til plast, sånn som Vegard Ottesen forsker på, og sånn som Stanford forskningsgruppen sier. Og de kommer ikke av seg selv, så det betyr langsiktig investering i forskning og utvikling for å få den type teknologi frem. Hva med problemstillingen å ha all plastproduksjon fra fornybart råstoff? Alt skal være fra bioplast? Jeg ville tro ja, det ville vært ideelt. Og det er mange fordeler der miljømessig, men det er langt frem. I de landene hvor du ikke har høyutviklede avfallssystemer, så vil dette opplagt være en stor fordel også å få inn. Men det vil jo forurense og gi dårligere kvalitet på det avfallet som vi har. Hva med all plastavfall som nedbrytbart eller resirkulerbart? Okay, det var bioplast. Skal vi gå for nedbrytbart eller resirkulerbart? Jeg tror det er tosidig. Vi har en dualisme der som vi er nødt for å leve med. Vi kan ikke, det er ikke perfekt enten på den ene eller på den andre måten, så vi må kunne kombinere det. Så på denne
utstillingen under forskningsdagene så var det denne fine måsen da, som sier «Ikke rør meg». Og det er et skilt. Jeg tror det gjelder ganske mange av oss også. «Ikke rør meg». Jeg vil fortsette å gjøre sånn som jeg selv vil gjøre. Det kan vi ikke fortsette med særlig lenge på det feltet her. Takk for meg.